kveld. Her er nyhetene. Aktuelle elektriske ble i går ettermiddag kjøpt opp av Elkjøp-kjeden. Minutter etter at de ansatte hadde gått for dagen, overtok Elkjøp bokstavlig. I løpet av onsdagskvelden og natta er lagret tømt for varer til en verdi av rundt 30 millioner kroner. Store deler har vært brune varer, altså TV-er og radioer. Det er tomt her? Det ser ut som det er tomt her. Det har vært ganske mye varer her nede. Offensivt står det her nede. Hva er det som har skjedd nå i løpet av går kvelden og i natt? Elkjøp har vært og tømt alt sammen. Vi tar brunt TV-video og sånn har de tatt. Fikk dere noen beskjed på forhånd? Nei, ingenting. Ikke noe informasjon. Men har dere fått noen informasjon i dag tidlig om hva som har skjedd? Nei, ingenting. Vi har ikke fått, vi har eneste Hartmark har gitt oss beskjed at vi skulle få informasjon, men det tok en stund før resten av folket fra Elkjøp kom. Smith, du er daglig leder i Aktuellkjeden. Hvorfor har du laget så mye uro blant de ansatte? Ja, det er beklager det som skjedde i går. Nå satt vi i forhandlinger i hele går med de tidligere eierne av Aktuell, og vi hadde forventet at vi skulle fått et resultat tidligere på dagen. Det var jo også kjent internt her på huset, og nå står vi jo da på Aktuells lager, at dersom Elkjøp overtok denne kjeden, så ville hele lagret flyttes til Elkjøps hovedadministrasjon. Og det måtte altså gjøres i går etter at de ansatte var ferdig for dagen og i løpet av natten? Ja, nå ble det tatt kontakt med lagersjefen på forhånd om de kunne være igjen her. Vi fikk beskjed som sagt såpass sent i går, men det var da ingen av de ansatte på lageret som hadde anledning til å være igjen. Og ergo så måtte vi bruke Elkjøp ansatte. Ja. Men det må jo være kostbart å bryte opp alle låser og bryte opp dører på biler for å få ut varene? Ja, det er vel ingen låser på portene her som er brutt opp, så det håper jeg dere kan se etter, og ingen av bilene er vel heller brutt opp. Så det stemmer ikke at nøklene ble tatt fra veggen her i går, og det skapet ble brutt opp for å få løsgjort trøkkene? I et bitte lite nøkkelskap, ja, så er det korrekt. Hva er det som skjer med de ansatte? Aktuellkjeden har gjennom 1991 tapt relativt mange penger. Og det vil jo da si at inntekter og kostnader står ikke i forhold. Vi håper at vi skal med nye grep kunne øke omsetningen i Aktuellkjeden, men det er også klart at vi må redusere kostnadene. En av de måtene vi kan redusere kostnadene på er selvsagt å utnytte den synergien som er mellom Elkjøp og Aktuell. Dette med lagerhold, distribusjon er et av områdene. Dette med administrasjon kommer også til å være et av områdene. Stemmer det de ansatte antar, at samtlige blir oppsagt? Nei, nå har jeg akkurat avholdt et personalmøte, og når det gjelder det med de som er ansatt på lager og transportavdelingen i Aktuell, så forventer vi å kunne opprette 2-3 nye stillinger i Elkjøp-kjeden, og de vil da bli fortrinnsvis besatt med aktuelle ansatte. Dessuten må vi opprettholde intern transport. Nei, jeg er tom egentlig, men det er helt, jeg vet ikke hva jeg skal si, det er helt vanvittig hele greien. Nei, jeg vet ikke. Jeg har ikke fått noe beskjed om noe som helst, og det er jo sjokk da, å komme på jobben sånn og ikke vette noe som helst. Nå er familien skal ta seg, og det er jo, jeg har fått beskjed om å jobbe, stå på hele tiden, jobbe over til gratis, og beskjed om at alt skal gå i havn, det eneste vi har visst da, bare stå på. Jeg har ikke visst noe om dette i hele tatt, at Elkjøp skal overta nå. Jeg fikk beskjed om at den var ute av bildet for lang tid siden, det er det eneste vi har visst. Så det er skikkelig sjokk. Ettermiddag har også tollvesenet i Drammen fattet stor interesse for saken. Tollvesenets distriktsjef Odd Eivindvik sier til TV Buskerud at store deler av varelagret som i natt har blitt flyttet fra Drammen til Oslo, er avgiftspliktige i det øyeblikk varene forlater lager, som for eksempel TV, video og radioer. Og tollvesenet er i dag i ferd med å gjennomgå regnskapene hos Aktuell Elektriske. Daglig leder Arne Smith i Elkjøp, som er ansvarlig for tømmingen av lagret, benekter at varene som har blitt flyttet i natt er avgiftspliktige brune varer.